Vindenergi er den kinetiske energien lufta har når det blåser. Det er vanlig å dele inn apparater som tar nytte av vinden i to typer, parallelle og vertikale. Parallelle apparater er de vanlige vindmøllene. Her snurrer bladene om en akse som er parallell med vinden. Vertikal betyr at bladene snurrer om en akse som er vertikal. Det er vindmøller som er den vanligste og mest effektive formen for utnyttelse av vind. Det finnes mange typer vindmøller. Gamle møller hadde ofte mange blader, mens de mer moderne som regel opererer med tre blader. Vi skal her se på hvordan de vanligste vindmøllene fungerer. Vi ser på et tverrsnitt på et av bladene til vindmølla når det blåser. På venstresiden av vingen vil mesteparten av luften presses ned, slik at det blir mer luft her. Dette øker lufttrykket på venstre side. På oversiden kommer det lite luft, og dermed blir det mindre lufttrykk her. Formen på vingen gjør altså at det blir trykkforskjeller over og under vingen når vinden kommer inn. Trykkforskjellene løfter vingen opp. Det er altså trykket som løfter vingen istedenfor at vinden dytter vingen rundt. På denne måten får altså vingene kinetisk energi, som gjøres om til elektrisitet i en generator. Vindmøller kan operere med eller mot vinden. Fordelene med å ha fronten med vinden er at vinden selv vil kunne snu vindmøllen slik at den står riktig hvis vindretningen skulle endres. Dette kan også oppnås i en vindmølle som virker mot vinden hvis man har en styringshale. Det vanligste er likevel å måle vindretningen og elektrisk styre mølla slik at den står mot vinden hele tiden. Vindmøllen må plasseres i områder med mye vind, men vinden er ofte varierende i styrke og retning. Dette gjør at kraftproduksjonen fra vindmøller er sterkt avhengig av vindforholdene, samtidig som sterk vind kan gi stor slitasje på møllene. Til tross for den lave forutsigbarheten har vindmøller blitt en betydelig energikilde i mange land. I denne sekvensen har vi sett at vindmøller kan bruke vindens kinetiske energi til å lage elektrisitet.